Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Melee. Der glemte jeg hva spillet het for et sekund. Og vi skal spille en ny Classic Mode med en ny karakter, og den karakteren vi skal spille med er... Samus the Bitch. Det høres som man bare sier Soms. Glemmer å si U-en. Soms! Ok. Uansett, vi skal spille som Samus. Samus er ikke en bitch når vi spiller med hun, bare når vi spiller mot hun. Skal jeg være lilla, jeg tror. Grønn. Den var litt kul også, da. Vet du hva? Vi går lilla. Purple. Og så skal jeg gjøre det som Samus gjør hver gang jeg spiller mot hun. I hvert fall på Smash 64-versjonen. Det er å lade om den jævla kanonen. Det er seriøst det første du gjør hver mini gang. Jeg bomma, da. Får jeg den hammeren igjen, da? Åh, så mister jeg den akkurat før, da. Oh, shit. Jævlig, du skulle flyte. Ja, ok. Vi klarte det. 2000 poeng, stale moves. Wow! Dæve, det var... Jeg hadde ikke forventet på den kritikken, da. Hvis du mister 2000 poeng på scoren, hvis du ikke gjør så mye kule ting. What? Dæven, det var kritisk. Oh, shit. Oh, faen. Jeg gjør det ikke så veldig bra som Samus, da. Jeg skal lade om kanonen her. Fire! Den gikk ikke langt nok. Fire! Der gikk Pikachu. Åh, så gikk den over Kirby da, for Kirby er så jævla liten. Fytti faen. Har du levd lenge, Kirby? Det er din verden det her, men... Fuck off. It's time for you to... Åh! It's time for you to die. Oh shit. Jeg er så redd for å drepe meg selv på den map her. Prøve å baite Kirby til å bruke det der down B-angrepet sitt på de blokkene, kanskje. Ok, ikke noen minuspoeng her da, det var bra. Bullseye KO! Break the targets, let's go! Jeg liker faktisk å spille Break the Targets, altså. Jeg skjønner ikke hvorfor de fjernet det. Sangen er kul, også. Tror vi tar den til slutt. Vi ser om vi tar en liten sånn der pow inn her. Der, ja. Å, jeg klarte å komme under der. Jeg tror ikke det er meningen. What the fuck? Ok. Eller kan jeg... Nei, jeg kan ikke styre. Jeg tror vi tar den første, og så... klarer vi å komme oss opp igjen, ikke sant? Ja, ok. Very nice! Jeg har en følelse på at du får en belønning for å fullføre alle de break the targets. Så... Men jeg håper at jeg kan ta break the targets for de karakterene jeg feilet med fra hovedmenyen. At jeg ikke er nødt til å spille Classic Mode igjen med de karakterene bare for å få fullført den. Det håper jeg ikke. Bort der med det. Åh, damn! Hvis jeg løpte rett inn. I don't need the mine anyway! Because you're dead. Giant Mario? Ja, vi har kanskje møtt en Giant Mario tidligere. Det tror jeg faktisk. Det burde jo egentlig være av hver eneste karakter, da. Men jeg har litt lyst til å møte en Giant Captain Falcon, ja. Eller spille som Giant Captain Falcon. Det skriker han sånn. Eha! Når han tar det breakdance-angrepet, så var det
nesten bare nasty å høre han si det med den forvreggeren når han var stor. Bonus stage. Go! Den tror jeg har egentlig. Oi. Den er i hvert fall. Jeg har alt her, jeg tror jeg. Hvorfor går den veien? Jeg tror det er første gang jeg failet på den da, så... Kommentatoren var skikkelig skuffet av der. Failure! Han liker det ikke når jeg failer. Hvis det er til noe trøst, så gjør ikke jeg det heller. Hvis jeg vil klare å få Ness til å bli treffet av en bil her da. Ja da. Det var en taxi, det var Robert De Niro fra Taxi Driver som kom der. Så når du hopper og tar den kanonen, så lader den ikke om. Pow! Så den posen da. Fikk jeg minus 500 for Butterfingers? What? Hva faen vil det si? Unnskyld meg. Kaller du meg feit? Jeg vet seriøst ikke hva det betyr for noe. Oh, what da? Okay. If you want to clap, to take you through this monkey rap, huh? Er det veldig sjeldent å få fikkings Snorlax i fotballer? Jeg har en følelse på at det er det, ass. Men så er det bare jeg som er veldig uheldig. Burst in, shoot, yeah. It's gonna hurt. It's bigger, faster. Nå skal jeg få kill av de her, synes jeg. Åh, shit! Veldig flaks at det ikke var jeg som ble treffet av den. Og hammer. Jeg har klart å hoppe over der uten å dæve, ja. Nice. Vi rødde opp litt her. Fikk jeg fjernet et par av de i hvert fall. Hammeren er alltid digg og av, vet du. Den er ikke så lett å KO med akkurat den der ene move der. Ok, ja. Nå kikker jeg etter om jeg får noen minuspoeng, liksom, for det... Det er ikke noe moro å få det, i hvert fall. Det er ikke det at jeg tenker på scoren og sånt nå, men... Det er en skikkelig intens løping, det vi holder på med der, altså. Det er nesten Tom Cruise-løping, det der. Hvis dere har sett hvordan Tom Cruise løper, så er det så å si det. Skikkelig intenst med hender og hele pakka. Jeg tror jeg skal gå den samme veien som jeg gjorde sist, jeg. Foretrekker pigger framfor lava, hvertfall. Ei! What the fuck? Hvordan gjør jeg det? Samus hadde definitivt noen hardcore parkour moves, ass. Den hadde jeg ikke forventet. Jeg vet ikke hvordan jeg gjorde det engang. Ja. I'll take it. Metal Young Link første gangen. Det er fordi vi har unlocket han tidligere. Ok, ja. Young Link er rask, hvertfall. Det skal han ha. Prøv å skade nok til å kunne kaste den ut, tror jeg. Eller treffe med denne. Åh, da. Så dette får lada når jeg... Det vi har den. Men jeg tror vi skal vente med å bruke den, for det skal den litt mer først. Shit. Der, ja. Og så hopper den. Pow! Nei! Ut med det. Ut med det. Bye-bye.
Faceplanter. Ok, skal vi se da om vi er nødt til å møte fuckings Crazy Hand også. Det blir litt mye når det er to stykker, altså det skal jeg ikke legge skjul på. Oi. Jeg ble truffet, ja. What? Blæh. Brenn hånda di. Det burde være en instant KO. Blæh. Ikke deilig å brenne seg, ass. Jeg er nok nødt til å møte... Jeg slapp Crazy Hand sist, men jeg tror ikke jeg er så heldig å slippe den en gang til, ass. Åh, nei! Få! Der, ja. Regnet med det. Hva er det du ler av? Tell me. Swear to me. Au. Der, ja. Skulle de samarbeide litt her, er det ikke? Det er det, ja. Brawlfisten. Jeg trodde det var klappinga, men det var det ikke. Åh, to stykker! Det treffer jeg alt her. Nei, nå kommer klappinga! Crap! Nei, han har en hopp igjen, kødder du heller! Jeg er så fukt. Jeg faktisk overlevde det der, det forventet jeg ikke. Jeg er 200% skadet da. Det er ikke bra. Der, ja. Ha det. Bye bye. Tommy boy has left the building. Det er ikke den som er best mot han her hjemme. Wow! Jeg visste ikke hvor du var. Så det var ikke så lett å få time av det. Du var borte fra skjermen. Pow! Jeg rakk ikke å se hvor mye det gjorde, men jeg satser på at det gjorde en del. Jeg har ikke spilt... Jeg er ikke noen kjempestor fan av Metroid-spillet heller. Jeg hadde... Jeg hadde en demo-versjon på DS'en. Metroid Prime Hunters First Hunt demo, tror jeg det var. Så spilte jeg litt Metroid Other M til Wii'en. Det kjøpte jeg, spilte en eller to ganger, og så... Ja. Men det er vist et veldig bra et... Som er sånn side-scrolling da, men jeg vet ikke hvilken konsol det er til. Og så er det mye bra musikk i den serien jeg har hørt også. Blablabla. Ja, den sangen her er jo bra. Jeg husker ikke hva han heter, men... Men jeg glemmer ikke hvor vanskelig det var å spille mot Samus noen ganger og på det Classic Mode på Super Smash 64. Nintendo 64, fordi... Og det var liksom... Hvis dere har sett meg spille det, så vet dere hvor mye jeg hater akkurat den delen av kampanjen. For det første Samus gjør hver bidige gang når vi starter kampen, er å lade om den kanonen. Det er det movie gjør hver bidige gang. Spåner inn, lader om den. Og så er det litt vanskelig å spille mot generelt på den... På den Classic-båden. Congratulations! Ok, da har vi spilt som Samus også, folkens, på Classic-båden. I neste video så skal vi spille med Zelda. Men det er slutten på denne videoen. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Melee på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.